Skjolds, dere var ikke de eneste store på 80- og 90-tallet. Vi hadde noen andre, og de har slått seg sammen for anledningen, for de har så lyst til å hylle dere. Så dette her en helt unik trio. De har tatt tak i den første hiten deres, og de vi prater om som skal hylle dere, det Ole Idole, Knut Erik Østgaard fra Return, og den gode gamle vennen deres, Dag Ingebrigtsen fra The Kids. Og låten naturlig nok Soldier's Gun. Ole Idole, Knut Erik Østgaard fra Return, og
Dag Ingebrigtsen fra The Kids.